Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til mere GTA 4 episodes from Liberty City. Vi er tilbake. I've got some more bikes that need getting. We get to keep making money, girl. Hvem var det fra? Angus. Jeg skal stjæle sykler, ja. Ja, men det er vel bare sånn sidequest-greier, så det gidder vi ikke. Vi tar og ringer på han der, er det Terry som gunman, ja, for vi må ha en ny sånn vest, og vi får det billigere fra han. I need some hardware. Can you hook me up? I got you covered, Johnny. Hang tight. I'll be there soon. Vi får det billig fra han i stedet for å kjøpe det fra de gun store greiene. Så vi tar og gjør det, og han er rett rundt hjørnet her også. Tenkte å ta opp litt mer GTA nå. Jeg vet ikke, altså internettet vårt har vært veldig opp og ned i det siste. Så kan jeg at det plutselig forsvinner her, men jeg vet ikke om jeg da Steam velger at jeg skal få lov til å fortsette å spille det her, eller... At jeg kanskje da ikke får achievements eller hva som er greia, men du får jo ikke achievements på Steam på det spillet her da, for det er jo så gammelt at de bruker en internettleverandørsak som Windows Live et eller annet, og det er jo, ja, da, ja, så da får vi bare achievements på den gamle der, så jeg er for så vidt ikke nødt til å ha internettforbindelse, men jeg har på følelsen at Steam kommer til, liksom, til å kaste meg litt ut da, fordi jeg ikke har internett, men jeg får på at jeg fortsatt får lov til å spille det her da, og får lov til å, ja, at ikke det kaster meg ut da, rett og slett. Skal vi se, er det noe annet jeg trenger ammo til? Det koster ganske mye for ammo til den der, men nå har jeg en del penger da. Kjøper litt mer ammo til den. Og så har jeg den. Den var litt ammo på, den må vi bare fylle på. Hvor kostet det for den? 70, ja, det er ikke så gærent. Kjøper litt mer ammo til den. Og så har vi den. Den liker jeg å ha som backup, det er vel også litt ammo. Husker jeg ikke hva jeg gjorde sist, men da har jeg tydeligvis brukt en del ammo siden sist jeg har skaffet noe her. Ja, jeg tror den er grei da. Ja. Ja. Safe travels, man. Johnny, man, I hope that SOB... SOB. Skal vi se, jeg tar et nytt oppdrag for Ray Bocino. Eller Bocino, et eller annet. Og da, jeg tror faktisk vi er ganske nærme slutten på den delen senere, når det kommer til story i hvert fall. Så det er jo veldig nice. Vi har jo, jeg tror det er 19 videoer jeg har tatt opp så langt av det spillet her. Sirkus. Ta en taxi, for jeg gidder ikke å kjøre hele den veien. Nei, åh. Da er vi gått jeg på å stjæle bilen. Det var ikke det jeg skulle gjøre. Skulle bare ta taxi, så jeg slapp å kjøre. Appreciate it, buddy. Thank you. Wee. Neste oppdrag was it worth it? Jeg stjerte penger fra den, jeg stemmer det. Hey, how you doing, tough guy? What's your problem? I told you not to get too fucking clever. What? Oh, you gotta be kidding. Start walking. Downstairs. Okay, I'm going. That's right. Gentlemen, what the fuck is going on here? Fucking hell! Stop that shit, asshole! Anything yet? Nah. Burn him again. Where's my fucking stuff? You see, genius over here would rather get creme brulee before he dies. Hopefully you ain't so stupid. Where's my stuff? I don't know what you're talking about. Fuck you! What are you, fucking death? Where's my fucking stuff? I don't know. Who do you think you're bullshitting? A bullshitter? That's funny. You're gonna have to cut that shit out, Ray. It's not fucking cool. I fucked Ashley, my friend, and now I'm gonna fuck you. Where's my fucking stuff? Fuck off, Ray. Go ahead. Drop the fucking gun, goon. No! I'll cut him. No. Back the fuck up. Back up. Go ahead. Go ahead. Go ahead, run like a couple of girls. Fuck you, Ray. Backstabbing fools.
good. I got guys in every corner. Where are you gonna go? Damn. I'll see you later. I gotta go talk to Ashley. I'm gonna go get the fucking brothers. Det er tydelig at det er noe sånn siste oppdragsskitt her nå. Og vi hele Ray Bushinos gjeng etter oss. Hvis han har masse folk, han har nok mest sannsynlig det. Så jeg tok ikke med sykkelen da. Så det her er litt kleint. Vet du, det er den lille bilen som står her da. Ja, fuck it. Fan, den var liten ass. La oss håpe at den er rask. Let's hope it's fast. Out of my way. Oh. Shit, jeg kjørte feil. Den ræva bilen som sto der, da. Oh. Fuck it, jeg stjeler den her i stedet, ja. Fuck. Fuck. Jeg får håpentligvis litt raskere. Out of my way, bitch. Fuck! Gotta save Ashley. Nei, jeg trykket på feil knapp. Fuck. Fuck, hvor langt er det vi skal her? Vent da, jeg skulle... Jeg skal under her, ja, ok. That's me. Det er såpass langt, ja. Ja, får bare kjøre på, da. Pøsa på, pøsa på, vi må pøsa. Pøsa på, pøsa på, pøsa på, pøsa, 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 pøsa på. Unna vei, unna vei. Åh. Har ikke tid til å bremse. Må bare kjøre på. Kjøre på, kjøre på. Treng igjennom. Treng igjennom. Treng igjennom. Har ikke tid til å stå i kø. Vi er på vei tilbake til klubbhuset vårt, eller? Som sikkert står i brand nå, kan jeg tippe. Virker som det er ganske full krig akkurat nå. What the f... Skal du take out Ray's hitmen before they get you? Ok, kommer de etter meg, liksom? De kan være så god for lov til å prøve å ta meg, men jeg... Tror ikke de klarer det. Kommer de her nå? Bye-bye. Italian pricks. Sniper.
I ain't scared, fuckers. Åh, jævlig mye penger de hadde. Joink. Åh, fy faen. Alt det hadde de på seg, liksom. Kommer de snart, eller? Der, ja. Kommer de 120. Au, det er så bullshit. Bare på grunn av den der at de kjørte på meg. Jævla idioter. Fuck. Faen, altså. På den der sladden inn i meg, liksom. Det fucka meg helt over. Bæsj. Ja, jeg tror jeg må ringe til hjelp, ass. Terry, I've had some intelligence that suggests some mafia hitmen types might be after yours truly. Well, the troops better get behind their leader then. Come over to Kaneki Ave. We'll see if those greaseballs can handle the lost MC. Set up an ambush. What? Okay. Nå skal de faen meg få svi. Yo, Clay, remind me, why are we always helping Johnny out of trouble? Because he's the boss, Terry, and because no one else in the gang is dumb enough to get in the trouble he does. You can't do that again. You better pick up two. Boom. Åh, fy faen, han ble. Sånn, vet du, nå ble det ikke noe problem. Nå gikk det veldig greit. Brenner en bil, eller? Nei. I want all this money. Yes. Alright, jeg stjeler den bilen her også, ja. Nå var det litt lettere når ikke de kunne kjøre på meg. Fy faen, ass. Oh.
Out of my way, bitches. What's going on? I'm sorry. For which bit? For everything. He told me everything. Me and Ray ain't friends no more. Me and Ray neither, sugar. Johnny, I got some bad news. Jim, he ain't... Oh, no. Oh, man, not Jim. Fuck this. Angus is crippled, and Billy gone insane. Now Jim's dead. I guess that's what they call payback. Vem var Jim igjen? Crystal gotta got you, babe. Johnny, I'm gonna quit. Yeah, and I'm an idiot believing in your bullshit all this time. It ain't your fault. It's my fault I'm a fucking moron. I'm gonna go to rehab, straighten myself out. Anyhow, he told me you wouldn't get hurt. I wouldn't have done it otherwise. Yeah? Well, why shouldn't I kill you? Why bother? I'd be better off dead. But Johnny, Ray ain't the problem. What are you talking about? Are you telling me that a backstabbing mob guy who wants to kill me ain't the problem? It's Billy. Ugh. See, it's Billy. Ray, it turns out that Billy was trying to poison him against you, and now apparently Billy's going states. He's gonna blame you. I'm sorry. Well, what now? You gotta get someone to help you. Maybe that congressman. Maybe. We'll see. Go on and get out of here. I love you, Johnny Kay. You're speaking a foreign language to me now, lady. Now get the fuck out of here. Ja, da jeg ventet på at Billy skulle gjøre et eller annet bullshit. Egentlig. Jeg regner med at han gjerne til å slåss mot til slutt. Jeg må ringe Terry igjen, jeg, for å... Jeg må ha en ny vest. Terry, it's Johnny. I need some hardware. Mer ammo. I can't right now, bro. I'm drowning in shit. Try me again later. Ok. Ja, det en gunshop rett her da, så vi... Får bruke litt penger da. Da venter vi på... Nei, vent da, det er en... Det er en person vi kan ta oppdrag for oppi der. Men ja, skal vi se. Ja, vi tar og avslutter en del her først, tenker jeg. Skal vi se, vi kan ta og kjøre bort til våpenskapa først da. Før vi avslutter. Så ikke den delen her blir så hjertelig lang. Jeg liker å holde de rundt... 15 minutter. To get your own hands dirty, Stubbs. Oh, spare me the lectures. This is important, Jonathan. Important enough for me to come down from my ivory tower and rub elbows with you blue-collar types on the wrong side of the West River. Meet me at your clubhouse. I drink single malt. Okay, Feel free to browse, buddy, but don't try anything funny. Alright, yes folkens, jeg tror vi tar avslutter her. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer GTA 4 episodes from Liberty City, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video.